Dialog, Henrik og Maria snakker om hverdagen. Henrik, hei Maria. Hva driver du med for tiden? Maria, hei Henrik. Jeg går på norskkurs om dagen og jobber deltid i en kafé om kveldene. Og du da? Jeg er for tiden arbeidsledig, men jeg bruker tiden på å forbedre norsken min og leter etter jobbmuligheter. Har du noen tips? Ja, faktisk. Kaféen jeg jobber i trenger en ekstra hjelp. Er du interessert i å jobbe i kafé? Det høres flott ut. Kan du fortelle meg mer om jobben? Selvfølgelig. Du må forberede kaffe, servere kunder og holde stedet rent. Det er ganske travelt, men også veldig gøy. Det høres perfekt ut for meg. Hvordan kan jeg søke? Jeg kan introdusere deg for sjefen vår i morgen. Kom forbi kaféen rundt klokka 14. Det passer utmerket. Takk for hjelpen, Maria. Ingen årsak, Henrik. Vi ses i morgen. Flervalgsspørsmål. Første spørsmål, hva gjør Maria om dagen? A. Hun studerer ved universitetet. B. Hun går på norskkurs. C. Hun jobber fulltid. D. Hun er arbeidsledig. Andre spørsmål, hva gjør Henrik for tiden? A. Han jobber i en butikk. B. Han er arbeidsledig. C. Han går på norskkurs. D. Han jobber som lærer. Tredje spørsmål, hvor jobber Maria? A. I en bokhandel. B. I en kafé. C. På et kontor. D. På et sykehus. Fjerde spørsmål, hva trenger kaféen hvor Maria jobber? A. En kokk. B. En renholder. C. En ekstra hjelp. D. En manager. Femte spørsmål, hva må man gjøre i jobben Maria nevnte? A. Undervise i norsk. B. Forberede kaffe og servere kunder. C. Kjøre leveranser. D. Skrive rapporter. Sjette spørsmål, når foreslår Maria at Henrik skal møte sjefen? A. Klokka 10. B. Klokka 14. C. Klokka 16. D. Klokka 18. Syvende spørsmål, hva er Henrik interessert i? A. Å lære et nytt språk. B. Å jobbe i kafé. C. Å starte sin egen bedrift. D. Å reise. Åttende spørsmål, hvorfor er Henrik arbeidsledig? A. Han liker ikke å jobbe. B. Han studerer fulltid. C. Han leter etter jobbmuligheter. D. Han er på ferie. Niende spørsmål, hva er Marias råd til Henrik om jobbsøking? A. Å søke på internett. B. Å spørre venner. C. Å besøke kaféen hun jobber i. D. Å lese avisen. Tiende spørsmål, hvorfor synes Maria at jobben i kaféen er gøy? A. Fordi hun elsker å lese bøker. B. Fordi hun liker å møte nye mennesker. C. Fordi hun kan arbeide hjemmefra. D. Fordi hun reiser mye. Tid for et åpent spørsmål. Hva tror du er den viktigste egenskapen for å lykkes i kundeservice, og hvordan har du demonstrert denne egenskapen tidligere? Hva er god kundeservice for deg? Stopp videoen og svar på spørsmålet. Lykke til! Den siste og viktige delen dreier seg om vokabular. Nedenfor finner du en liste over ord. Husk å formulere en egen setning med hvert ord. Dette er den beste metoden for å huske dem. Vokabular. Arbeidsledig, uten jobb. Jeg har vært arbeidsledig i 2 måneder nå. Deltid, jobber mindre enn fulltid. Hun jobber deltid mens hun studerer. Kafé, et lite spisested. Vi møttes i en koselig kafé i sentrum. Forberede, gjøre klar. Du må forberede kaffen før kundene kommer. Servere, gi mat eller drikke til kunder. Han serverte kundene med et smil. Jobbintervju, et møte for å diskutere en jobbmulighet. Hun var nervøs før jobbintervjuet. Kundeservice, service og hjelp til kunder. God kundeservice er viktig for vår butikk. Team, en gruppe mennesker som jobber sammen. Vi jobber som et team for å oppnå våre mål. Egenskaper, kvaliteter eller trekk. Pålitelighet er en viktig egenskap i denne jobben. Evne, kapasitet eller ferdighet. Han har en naturlig evne til å kommunisere med folk.
Det er alt for dagens leksjon, takk for at du var her, og husk å øve hver dag.